Jeg tror nok at juryen også er blitt drevet med at her fikk en dokumentert et stykke hverdags-Norge som gjorde at en falt ned på dette bildet i konkurranse med mange andre bilder som etter min mening var betydelig bedre pressefoto. Det finnes jo i ambulansesaken andre bilder som ville fortalt en annen historie, som kanskje ville gå mye lenger i å bekrefte ambulansesjåførenes versjon, hvor vedkommende ikke ligger på bakken og er åpenbart skadet. Det fantes jo et annet bilde av pasienten stående på bena når vi er til stede. Og det forteller jo en ganske annen historie enn at vi reiser fra en bevisstløs pasient. Og jeg ble så glad når jeg så det bildet. Jeg kjøpte jo de bildene selv av fotografen. Og så viser det seg også da, at han hadde jo solgt det til media selv. Og jeg synes det er så rart at ikke de har brukt det. Så det er klart, hvis folk hadde sett det bildet i starten, så hadde jo folk oppfattet dette annerledes. Så ja, det synes jeg var rart. I slike saker så hender det ofte at det er en annen type informasjon som ville fortalt en annen historie, men det er veldig sjelden at en redaksjon velger å endre sin fortelling. Når de har valgt en vinkel, så vil de veldig ofte holde fast ved den. Og det som preger denne situasjonen har jo vært at det fra medias side var en nesten si manglende interesse for å få redegjort for de faktiske forhold. Bildene som gikk rundt, de var jo preget av, det var jo vondt å se bildene av en mann som ligger nede, men det faktiske forhold, altså at han som har blitt slått ned, han sto oppreist da ambulansen kjørte. Han gikk selv inn i en taxi 5 minutter etter at ambulansen hadde reist. Han var på legevakten i 1,5 time før de sendte ham videre til sykehus. Slike faktiske forhold hadde på et vis ingen interesse i media, fordi temaet her var nok rasisme, mer enn spørsmål om at man har gjort en feil. Ambulansesjåførene som forlot Ali Farah bevisstløs i en park i Oslo i fjor sommer, opptrådte diskriminerende. Det slår diskrimineringsombudet fast. Men jeg visste ikke at de holdt på med noe gransking i det hele tatt. Der mener vi at det er grunn til å tro at etnisitet hadde en betydning. Likestillingsombudet mener Alis hudfarge spilte inn den augustdagen i fjor sommer. Diskrimineringsloven ble brutt. Likestillingsombudet sa da at diskrimineringsloven var brutt. Jeg synes de er veldig vage i sin rapport på hva som egentlig er brutt. Og de sier vel også noe om at bevisbyrden snus, at vi nå må sannsynliggjøre at det er andre årsaker enn etnisitet som gjorde at vi handlet som vi gjorde da. Og det var uklart for meg, og det var uklart for advokaten min. Når jeg spurte han hva innebærer dette, så sier han at du må skrive et brev til Likestillingsombudet, hvor du beviser, sannsynliggjør at ikke du er rasist. Kunne de ikke tatt en samtale med meg, så hadde jeg sluppet det. Men jeg måtte også sette meg ned og skrive et brev til et menneske jeg aldri før noen gang hadde møtt. Og fortelle hun at jeg ikke var rasist, og så skal jeg prøve å bevise det skriftlig. Det er ikke mulig, vet du. Det var et mer fristende alternativ, og det var mer fristende å ta livet sitt enn å sitte og skrive det brevet. Det er ikke mulig å bevise at du ikke er rasist, vet du. Jeg måtte rett og slett ta et valg. Jeg måtte ta et valg. Altså, enten så må du da prøve å komme deg gjennom dette her. Og jeg skjønte jo da at dette kan jeg ikke, jeg kan ikke stole på noen andre, så dette må jeg da gjøre selv eventuelt, for det er ingen andre som vil hjelpe. Etter lang, lang prosess og en tung prosess også, så bestemte jeg meg for, ok, dette skal jeg komme meg gjennom. Så jeg skrev egentlig et brev til Aftenposten. Og så ble det trykket i sin helhet som en kronikk. Jeg visste jo ikke engang hva en kronikk var for meg. Så var liksom den katten ut av sekken. Da var navnet mitt fremme. Så da var ikke det noe liksom å tenke på senere. For jeg ønsket jo også å få fram min versjon av dette her. Og prøvde jo ulike måter å få til det på. Men det endte nå opp med Aftenposten og A-magasinet til slutt. Og 3. oktober 2008, det var julaften. Sammenhengende positive reaksjoner hele den helgen. Fra fredag tidlig om morgenen. Altså, det var første gang på 1,5 år at jeg følte noen form for glede.
Ja, det følger jo ofte en kritisk debatt etter at sakene avsluttet. Noen ganger også underveis. I ambulansesaken så kom den jo først et år etterpå, når A-magasinet, Aftenpostens A-magasinet, hadde et veldig stort intervju, som også sånn gjorde et emosjonelt inntrykk på leserne, og som bidro til på en måte å etablere en slags annen ny tolkning av konflikten, og gi spesielt Erik Schenken da, en ny røst, en annen røst i offentligheten. Men det er sjelden vare. Men det skjer, og det tar ofte lang tid. Og det er helt avhengig av at du da finner en medieorganisasjon, en journalist, som på en måte tar den jobben. Det er ikke noe selvsagt. Legger saken bak seg, ambulansesjåføren frifunnet for utilbørlig opptreden mot Ali Farah. Våren 2008 så fikk vi et forelegg på 6000 kroner for utilbørlig oppførsel. Og sånn er sagt som alle anbefalte oss, eller meg da, å vedta forelegget, legge saken bak meg. Men etter en god tankepause så fant jeg at det kunne jeg ikke. Det går ikke an å snurre ryggen til det, så jeg bestemte meg for å anke. En forsonende klem i tingretten i dag. Ambulansesjåfør Erik Schenken ble frikjent i ambulansesaken. Ali Farah sier han nå har tilgitt. Men det som er sterkest fra den rettsperioden, det er jo den dagen for frikjennelsen. Når jeg kom til rettssalen den dagen, så spurte Ali Farah om vi kunne prate litt sammen. Han tok meg ut på gangen, og så spør han meg om jeg kan tilgi han. For jeg kan tilgi deg, kan du tilgi meg, sier han til meg. Og det synes jeg var ganske sterkt. Fordi jeg trodde jo at dette på en måte var en sånn veldig sånn sak mellom han og meg da, ikke sant? At det var jo sånn det ble fremstilt i media, to fronter, og så kommer han og spør om jeg kan tilgi han. Nei, han er det største offeret her, det er ingen tvil om. Det er mange offere. Likestillings- og diskrimineringsnemnda skulle jo behandle vår anke på likestillingsombudet sin konklusjon. Og der ble vi jo blankt frifunnet for alt som har med rasisme eller at etnisitet skulle ha noen betydning i det hele tatt. Men det som føltes best med likestillingsnemnda sin konklusjon, det er den skarpe kritikken de gir til likestillingsombudet for deres behandling av saken. De skriver at det er svært kritikkverdig at vi ikke engang ble hørt før de konkluderte. Det føltes faktisk bedre enn å bli frifunnet. Nettopp fordi noen sa noe om hvor urimelig vi hadde blitt behandlet underveis. På papiret så er jeg frikjent, det er ingen som kan komme bort fra, men saken dør ikke likevel. Altså, den fortsetter. I media så dukker det opp ting om dette her. Dagsavisen hadde det jo som i 2010 som eksempel på statlig rasisme på en sånn faktaboks om offentlig diskriminering. Det amerikanske utenriksdepartementet har det på sine nettsider om menneskerettighetssituasjonen i Norge. Altså, det dør ikke bort. Grunnen til at den ikke dør er at det har ikke fått konsekvenser for noen av de som på en måte har brakt den hit da. Så jeg bestemte meg for at jeg må på en måte ta en kamp til, og det er kampen mot mediet. Jeg føler ikke at det er en kamp heller, nettopp fordi jeg føler bare at noen må bare si det eneste riktige. Dere har gått over streken. Når denne dekningen i Dagbladet og i andre medier også ble opplevd som ensidig, så tror jeg det først og fremst har bakgrunn i at arbeidsgiveren til disse to ambulansesjåførene påla dem munnkurv. Dagbladet dømt til å betale ambulansesjåfør 1 million kroner etter Ali Farahs saker. Ja, altså det er jo, det går ikke an å beskrive det. Det er en enorm lettelse. Det er en byrde som er borte. Det går ikke an å beskrive det. En fornøyd Erik Schenken møter pressen. I dag ble det kjent at den tidligere ambulansesjåføren vant saken mot Dagbladet, som han saksøkte for ærekrenkelser.
Schenken mente avisen stemplet ham som rasist. Det er før og etter, rett og slett. Og jeg hører folk si det til meg også, at de ser at det har fått litt sånn glimt i øyet igjen. Og sånn, så det er før og etter, det er ikke noen måte å si det på. Det er stort. Jeg er kjempeglad, jeg er litt stolt. Og ja, det er stort. Og dette å få denne type oppreisning har vært veldig, veldig viktig. Selv om ikke noe har vært så tungt veiene at det har vært mulig å komme tilbake i samme jobbfunksjon. Jeg tror ikke an å beskrive hvordan denne tiden har vært, for det har vært et sammenhengende helvete. Og det som har vært så ille, det har vært å prøve å finne en grunn til å orke å gå gjennom en ny dag. Fordi i lange perioder så var det sånn at du visste at i morgen så kommer det nye angrep, det kommer nye mennesker som skal mene noe om det. Det ga seg aldri. Så det varte så lenge. Og det å på en måte være pappa og ikke... Det å være pappa og likevel liksom tenke at jeg orker ikke å være lenger, det er ganske... Det er en ganske vond følelse. Og det går egentlig ikke an å forklare hvordan det har vært. Det er vondt å ikke ville leve. Det ble gjort feil i Sofienbergparken, og det har vel alle erkjent. Spørsmålet er jo hvor alvorlig har feilen vært, og hvilke konsekvenser skal det få. Og for å se på proporsjonen i denne saken her, så blir det veldig spesielt, og når man ser på de faktiske forhold som har vært lite fremme i media, og at denne saken ender i en årsrapport i det amerikanske utenriksdepartementet som eksempel på rasisme i Norge, så ser man at dette har gått helt ut av proporsjoner. Og da, altså, det er ikke noe samsvar mellom feil og konsekvens. Det aller verste har vært de gangene du sitter med skarpladd hagle i munnen og lurer på hvorfor du ikke skal trekke. Det går egentlig ikke an å beskrive hvordan det er. Unnskyld. Jeg synes jo det var helt utmerket at ambulansesaken fikk oppmerksomhet. At det kom opp en offentlig kritikk av handlemåten til ambulansesjåførene. Det var nødvendig, det var riktig. Så problemet ligger ikke der, at nyhetsmediene tok tak i saken. Problemet ligger liksom i at den ble tolket inn i en kontekst som vi hadde ikke saklig nok grunnlag for å gjøre. Og at ensidigheten i dekninga og de voldsomme kommentarene gikk langt utover det som det var grunnlag for. Det tror jeg var problemet. Dagbladet anker dommen i ambulansesaken. Avisen ble i Oslo tingrett dømt til å betale ambulansesjåfør Erik Schenken 1 million kroner i oppreisning og erstatning for ærekrenkende omtale i Ali Farah-saken. I tillegg ble avisen dømt til å dekke Schenkens saksomkostninger. Dagbladets sjefredaktør Lars Helle mener dommen er for svak og at oppreisningsbeløpet er for høyt. I saken, altså hvordan jeg har forholdt meg til saken, så tror jeg kanskje ikke at jeg skal angre på noe som helst i og med at det har jo til syvende og sist kommet fram da, hva som har skjedd og sånne ting. Og jeg er ikke sånn som angrer noe særlig. Jeg angrer på at jeg ikke tok han med. Jeg skulle vært dette foruten. Det er det angrer jeg på.